friske kvinnen kommer tilbake igjen og stjal absolutt all oppmerksomheten sist gang. Hun kommer ikke tilbake, hun bare forsvant. Ja, men hva om hun kommer tilbake og blir der og tvinner han prinsen rundt lillefingeren eller pekefingeren eller tommeren eller hva det måtte være, hva da? Det må ikke skje. Vi må ha en plan. En plan som gjør det umulig for den mystiske kvinnen å komme inn på slottet. Hvordan da? Vi må få slottsvakten til å hindre henne å komme inn. Hvordan skal han vite hvem som ikke kan komme, da? Gud, altså. Du, mutters. Mener du at en av oss må peke henne ut for ham? Nettopp, og hvem tar den jobben? Ikke jeg, i hvert fall ikke jeg. Markus, du sørger for at den ukjente kvinnen ikke slipper inn på slottet. Jeg? Ja, men jeg må jo... Du må gjøre som jeg sier. Kom av gårde og skaff oss billetter. Hva? Tror du at jeg også... Kom da, gårde din stumlepave. Dette er kanskje siste sjansen vi får. Askepott, se og rydde opp i alt dette rotet her. Vi trenger så nå må vi stå på å ha en plan. Og vi må ha en plan. Og vi må ha en plan. Og vi må ha en plan. Jeg hører rykter, det skal være det først. Vi må ha en plan.